et håp om at dette skal bli en minnerik opplevelse. Og inn fra start får vi da Haldor Stenevik, som får sin første fra start for Molde da i Eliteserien. Det er samme lag som den gang, bortsett fra Dan Peter Ulvestad. Han sitter på benken. Stamundsen, Eikrem, løfter inn mot Linnes. Det er en nydelig første touch av Linnes. Legger det 45, og så kommer da Mats Møller der til en avslutning. Prøver å flikke den videre, lykkes også med det. Da er det rom å gå i for Haldor Stenevik, så kommer løpet fra Eikrem. Kan slå 45, løfter mot bakerste. Og der da! Der er han! Eirik Hestad! Og det er strålende Molde-fotball! Det er akkurat slik Erling må vi se. En aggressivitet, et tempo og en besluttsomhet. Som han til slutt da får fra Eirik Hestad. Da kan sjefen klappe. Åpner seg et stort rom da for Haldor Stenevik. Kommer seg forbi. Løfter inn mot bakerste. Legges fint tilbake. Og der står Eirik Hestad. Nå ser vi hvordan de vender over til wingback Stenevik. Slår den flatt inn. Eikrem. Over til Linnes. Kan gå for skudd i øren også. Men her er Lansing. Stenevik, så kommer det løpende inn i boksen mot Eikrem, hopper over, og der er Kristian Eriksen! Og Molde, de øker til 2-0! Han er en evighetsmaskin, Eriksen, som løper og løper og tar de løpene hver eneste gang. Han får belønning da med 2-0 til Molde. Skåra mot Kristiansund i fjor i cupen, og skårer også i Eliteserien mot naboen. Flott overhopp da fra Eikrem, og så er det en strålende vending fra Kristian Eriksen. Stenevik. Ser Eikrem løpe og se på den passningen der da fra Eikrem, og så vil det seg ikke med neste passning. Han selter litt med seg Eikrem. Det har han, han går for skudd da. Prøver seg i keeperhjørnet. Kommer innlegget mot Isaksen. Ja. Kommer i hvert fall til en avslutning. Eikrem helt mot Stedevik. Se da hva han kan finne på. Få med seg Eriksen, men det er bra forsvarsarbeidet av Isaksen. Så er Helstad Amundsen. Å, det er en god redning det av Lansing. Det er bedre slått inn, og den kommer vel fra toppgamen! Det blir blåst der, og blåser tidlig også. Rohit Saggi. Mener vel der at Papgay... Se den en gang til her. Ja da, den er borti. Nyheim og Hestad. Hennes spiller over mot Løvik, legger inn i midten, og de står i kø! Og han har skåret! Det går rett og slett litt for fort. Det er vel i grenseland. Det bare gjelder offside om Nyheim hadde tatt den, og da tar i stedet Erik Hestad den. Bresir den inn, og 3-0. To målskårer. Rekker vel knapt å bli svetta. Gutten som fikk 3 minutter mot HamKam. Synd det kommer til å dra dette her i land. De har vært litt bedre i alle spillets faser, og de vinner 2-0 etter mål av Eirik Hestad og Kristian Eriksen. De har fått den perfekte start på Eliteseriesesongen 2024.